Ja, de er altså vår forhenværende statsminister. Nei, har de virkelig lagt merke til det? Ja, de er vel skuffet nå? Nei, langt ifra. Jeg er lykkelig og fornøyd. Ja, men regjeringen sprakk jo, og... Sprakk og sprakk. Vi hadde et utmerket samarbeid. Vi var bare litt uenige om en sak. Ja, regjeringen felles jo som oftest på en sak. Det... Ja, men hvorfor skal det alltid ramme oss i Høyre, da? Kåre Willoch sa også det i sin tid. Ja, men ta nå ikke den ironiske tonen her. Nei, la oss da i stedet for gå inn på et mer hverdagslig spørsmål, et helt hypotetisk spørsmål. Altså, hvis de nå skulle gi opp deres politiske karriere og satse på et helt annet yrke, hva ville det blitt? Revisor i Brønnøysund. Akkurat. Og nå har de da på toppen av det hele blitt nødt til å trekke dem som partiformann. Ja, trekke meg og trekke meg. Jeg vil ikke bruke så sterke ord, men det er riktig at jeg har trukket meg litt tilbake, men jeg står på. Ja, de må jo være laget av et helt spesielt materiale, de. Ja, det er jeg. Jeg er jo laget av Ivo Caprino. Ja, da var det vel sant da, som onde tunger ville ha det til, at USA hadde Bush og Bob Hope, mens vi hadde Syse og No Hope. Bye-bye. Nei, jeg tenkte, når de først er hos oss allikevel, kanskje de kunne være så snille og hjelpe oss med å introdusere vårt neste kulturinnslag. De var jo så kulturelt interessert i... Ja, jeg var visst det. Vel, da er det meg en stor fornøyelse å introdusere de fantastiske søstrene fra Drangedal. Ja, det var jo litt av et syn, kan man si. Til å være så frimodig og spørre damene, hva driver dere med? Hjemmevernet. Ja, det er vel kanskje det tryggeste, skulle jeg anta. Lykke til.